Ja, hei, du, det er André her. Ja. Du, nå har jeg det kjøttet jeg snakker om til båthuset. Ja, stemmer. Dette er sex. Ja, jeg tenkte å bygge det båthuset nå, vet du. Hva mener du? Feil kjøttet? Ja, jeg sjekket i går at... Ja... Ok, så jeg trenger skogkjøttet. Ok, greit. Du, jeg ringer deg i morgen, ok? Greit. Ja, hei, hei, det er André igjen. Du, nå har jeg skaffet skogkjøttet. Ja, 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 jeg har enda vannkjøttet. Det ligger her, ja. Hæ? Seriøst? Du, jeg snakket med deg i går, og du sa at det er skog, og nå trenger jeg ørken, liksom. Åh, hæ. Ok, i morgen så skaffer jeg ørken, ok? Da skal jeg kjøpe båthuset til sex. Ja, jeg mener det. Ok, nei, nei, snakkes. Åh, to politerende. Ja, hei, hei, det var meg igjen. Ok, jeg har skaffet ørkenkjøttet nå. Yes, nå skal jeg kjøpe til sex. Har noen kjøpt det før meg? Ja, men det er helt greit, det er helt greit. Du, jeg snakker i morgen, ok? Snakkes i morgen. Hello. Hei, velkommen til Brettspill med Takras. I denne videoscenen her så tar jeg frem et kortspill eller brettspill, forteller deg hva det handler om, og til slutt hva jeg synes om det selv. I det spillet her så skal du da plassere rundt bygninger på de forskjellige områdene, som du ser. Og det handler da om å ha majoritet på de forskjellige områdene for å score poeng da. Og poeng, det er det som gir deg seieren til slutt, selvfølgelig. Men det er egentlig litt enkelt også, samtidig som du må tenke litt. For å kunne betale en bygning, så må du ha først nøyaktig pris, og du må ha korrekt landskap utifra det som er tilgjengelig på menyen. Akkurat nå så er det da skog og gress som er tilgjengelig. Da trenger jeg altså skog og gress. Av disse har skog, men jeg mangler gress. Jeg har bare vann og ørken tillegg. Så det betyr at jeg kan bygge på skog. Og det kortet her på hånd, det er en sekser. Så jeg kan bygge på landskap med verdi på nøyaktig 6. Så akkurat nå, denne runden da, kan jeg bygge på skog med verdi av 6. Det finner vi akkurat her. Det er skog med verdi av 6. Hvis jeg betaler dette på min tur, hvis jeg har bygningstillatelse denne runden, så kan jeg sette et av mine hytter der. Og da får jeg 3 poeng. Det som er viktig å merke seg nå, det er at du ser her, så er det 4 totemer. Så 1, 2, 3, 4. Disse 4 totemene, de går da nedover sånn, i disse rekkene her. Og det handler om å ha majoritet i disse rekkene. Så hvis du har flest hytter i denne raden her, så vil du score 10 poeng, og neste mann får 5 poeng. Det samme gjelder for denne raden og denne raden. Hvis det er uavgjort med andre spillere, så er det den som er nærmest toppen som får poengene. Akkurat det samme har du her. Det er det 4 totemer her også, men de går den veien selvfølgelig. Så den hytta bygden nettopp nå, den gjelder kun for det her, for det bor vi jo. Hvis den er lukket sånn, så har den telt for både den og den veien. Så det er ganske nyttig. Så skal jeg legge ut en sånn her disk. Den disken her skal legges ut på et av disse områdene her. Og du ser, det er plass sånn. Hvert område har 2 sider på seg, som du ser. Når alle har valgt tur, så vil den båten her, den går da for alle punktene, og tilby en handling. I tillegg så vil den gå rundt på andre sider, og tilby handling igjen til de som lå der fra før av. Så hvis den gull ligger der, så får den handling på det 1. og 12. handlinger. Men du må vente på 1, så må du vente den går helt rundt til 12 igjen, før den får handlinger på nytt. Så den gjørs først og sist. Neste mann gjør nummer 2 og nest sist, og så videre og så videre. I tillegg så er det forskjellige typer handlinger. Her er det trekker kort, her er det bygget hus, her er det trekker kort, 2 kort, og her er det bygget hus eller dobbelt hus. Så det er veldig forskjellige handlinger du kan gjøre, og betydningen betyr veldig mye også. For det passer seg av og til bra og passer det dårlig å gjøre de forskjellige tingene til forskjellige tider. I tillegg så kan du trekke juveler fra en pose som er verdt seerspoeng, men de juvelene kan du også bruke til å betale med for dette området, som gir deg en spesiell type scoring i slutten av spillet. Det handler om å ha flest innhegninger her. I tillegg så er det en annen type scoring i denne innhegningen. Så det er en scoring her, det er en scoring der, det er en scoring på disse rekkene, og det er en scoring på disse rekkene.
Og så har du scoring underveis. Så det mye å tenke på. Og i tillegg så har du scoring på disse sirklene her, som gir deg tilgang til flere krystaller, eller juveler, å hente fra posen. Alt det her må du tenke på, men allikevel så er det enkelt å spille. Når jeg trekker kort, så trekker jeg enten fra disse tilgjengelige her, eller tilgjengelige her. Eller jeg kan trekke blindt fra bunker, hvis handlingen tillater meg det. Jeg trenger kanskje 5 og 2. Og senere så får jeg kanskje vann. Nå kan jeg kombinere 5 og 2, som blir 7, sammen med vann, så jeg kan bygge på vannet her. Hvis det tillates av fuglene. Så hvis det ligger sånn, og jeg hadde dette tilgjengelig her, så kunne jeg bygge en hytte på vann. Og da får enda en i den rekken der, ikke til noen 7, siden ikke to til dem der. Men jeg hadde fått der også, og i tillegg fått noen 6 poeng for den innhegningen her. Så det virker kanskje litt urettferdig for startspilleren som kan trekke først. Men de tenkte på det også. Derfor har de gjort det sånn at i starten av spillet får du utdelt ferdig definerte kort som viser deg verdiene du begynner med. Så første spilleren har verdi på 7, neste har 8, neste har 9, neste har 10 og neste har 11 i forskjellige valører da, sånn at det passer bedre, det kompenserer da startspillerfordelen. Det jeg liker med Mangrovia, det er kompleksiteten. Den er ganske lav. Jeg tenker litt mer som Ticket to Ride lav, at den er lett å komme inn i, det er lett å spille, men det er nok dybde her til at du skal legge en strategi og føle at du har kontroll på ting. I tillegg så har du alltid den her interaksjonen med hvor du legger startspillermarkøren din, og ikke minst hva du bygger først. Det er veldig typisk at du sparer opp til å bygge noe på et visst sted, men så sparer du litt for lenge sånn at de andre har tid til å bygge deg før det. Og det er veldig typisk det også. Eller, du sparer opp til noe veldig viktig, og når det ender din tur og du har råd til det, så ser du at startspilleren endrer nett typisk nok hvilke landskap som kan bygges på denne runden her, så du kan ikke bygge likevel, og da sitter du der enten låst eller tvunget til å gjøre et annet valg og endre hele strategien din. Men det er sånne ting som gjør spillet litt interessant, og det er det jeg liker med det. Det er lett, og det er tungt, eller ikke tungt, men det er interessant nok. Så Mangrovia, det er et absolutt anbefalt spill, som familiespill. Det er ikke nødvendigvis et gamers-spill, det er det ikke, men jeg synes det er et fint spill. Det er absolutt verdt å prøve, og jeg kan godt anbefale det uten særlig problem. Og det spillet trives også, ikke minst fordi det har akkurat passe lengde i spilletid. Så ikke spill med de som tenker for lenge, for det er faktisk muligheten til å legge litt for mye vekt i planleggingen din, og se alt mye på tallene og fagene på kortet ditt, og hvor du skal legge brikken din. Men det er ikke alt for stor problem. Jeg spilte en gang, det tok alt for lang tid. Vi var 5 spillere da, og det var ikke spillet gøy lenger, men sånn er det med alle spill. Spill som varer lenger enn de burde. Men jeg har spilt flere ganger etterkant, med 5 spillere da også, men hvor det tar 90 minutter eller mindre. Og da er det helt fint å funke utmerket for akkurat hva det skal tilby. Ok, det var Mangrovia. Håper du har fått litt mer informasjon utifra denne videoen her. Og jeg håper å se deg igjen i neste episode av Brettspill med Takras. Så inntil videre så kan du sjekke de andre videoene mine på hjemmesiden min, og gjerne komme en tilbakemelding, for det liker jeg gjerne å høre, enten det er positiv eller negativ. Ok, vi ses!